Før det sjette partiet så stod det helt likt mellom Anand og Carlsen. Begge hadde vunnet et parti hver og spilt tre remis, altså uavgjort da. Og så midt I det sjette partiet så gjorde Carlsen plutselig dette her, følg nå. Han detter ned, ser du det? Hodet hans, han ligger sånn, detter han ned sånn. Hvorfor gjorde Carlsen det? Jeg tenker at han gjør det som alle unge gutter prøver på en eller annen gang. Det vel å suge seg selv. Han har hørt at det ikke mulig, men så han kanskje verdens best intelligente mann, så tenkte han. Det noen som skal få det til, så det han. Ja, for det som så forbasket når man vokser opp, at jeg kommer til å klare det når jeg får litt større utstyr. Men så vokser man I overkroppen samtidig. Ja. Det som så forferdelig, sånn, nei! Og de tar hverandre. Hvis du kunne tatt en pille som gjør at overkroppen står helt stille, mens den vokste. Den som finner opp den pillen blir en rik mann. Masse gutter med kort overkropp som går rundt og gliser fra morgen til kveld, ja.